Hei. Hei! Jeg heter Josefine, og dette er min kollega Herbert. Hallo. Vi kommer fra dokumentarserien Norsk Ungdom. I dag skal vi ha en liten spørreundersøkelse på Sandornøy skole, som faktisk består av hele 33 elever, fra 1. til 10. klasse. Vi skal se litt på de forskjellige typene man kan finne på ungdomsskoler. Så for eksempel hipster, emoer, nerder og fjortiser. Ja. La oss ta en titt! Der er den typiske fjortisen. Vi skal da prøve å skape menneskelig kontakt. Dette er min sjanse til å bli oppdaget på TV. Hei, vi er fra Norsk Ungdom, og vi har tenkt å stille deg et spørsmål. Hva gjør du i fritiden? Jeg bruker å fikse neglene, dra på shopping og dra på fest med Mats. Legg merke til de store brunkremflekkene i ansiktet. Skummelt. Om livet, om døde fanger, hvordan han ble drept. Jeg liker at jeg holder meg i form. Du er en forbannet idiot! På fritiden liker jeg å fiske, og så var jeg i fjøsten hver kveld og morgen. Og hjemme på gården har jeg en sånn der John Deere-traktor. Den bruker jeg hver dag. Ja, og så liker jeg å se på Lars Monsen på fjernsynet. Takk. Men jeg liker ikke Call of Duty, for det er tøyt å spille om synet, for den er ikke realistisk. Det er masse skyting og ting. Men selv er mer realistisk, fordi Link har bare reddet prinsessa, fordi hun blir kidnappet. Han kunne bli politi og bare redde andre folk som blir kidnappet. Men på Assassin's Creed så er han assassin, og du skal drepe folk. Det er ikke så realistisk, men det var realistisk for 500 år siden. Twitter og Tumblr, og så er jeg på iPhone min, og er på Instagram. Det er ikke Starbucks i Bodø! Hva er galt med dere? Jeg må ha Starbucks! Jeg må ha Starbucks, ok? Takk! Kan jeg presentere et bilde? Jeg må legge ut på Instagram.